Hei alle sammen, du er meg, Jenny. Nå skal jeg snart på skolen. Jeg har ganske dårlig tid på meg. Jeg skal dra om et kvarter, og jeg har ikke gjort klar lunsj. Det er vel egentlig denne jeg trenger. Men jeg har ikke gjort klar noe, og jeg skal dra snart. Jeg tenkte i alle fall bare å vlogge i dag, kanskje i morgen. I morgen har jeg ball. I dag, derimot, skal ikke jeg så mye. Jeg har egentlig vært hjemme fra skolen de to siste dagene. I dag er det onsdag. Jeg føler selv at jeg har hatt feber, men alle som har tatt på panen min sier at jeg ikke har feber. Så jeg vet ikke om jeg har hatt feber eller ikke. Det har føltes ut som at jeg har hatt feber. Jeg har en greie, og det er det at i går fant jeg to edderkopper på rommet mitt. Ellers så fant jeg en, bare det at det var samme edderkopp. Jeg fikk i alle fall bare tatt og drept en edderkopp. Når jeg sier meg at jeg har drept en edderkopp, så mener jeg at jeg skriker på familien min og ber de drepe edderkopper. Fordi med en gang jeg ser en edderkopp, så blir jeg livredd. Jeg vet at de ikke er farlige, men de hjelper ikke. De er fortsatt ekstremt skumle. Og når jeg skulle sove, så var jeg livredd for at det var en edderkopp på siden av meg. Og så følte jeg begynte å føle sånn edderkopper som gikk på meg. Jeg tror jeg fikk helt noia. Er det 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 heter? Nå er jeg på skolen. Det føltes som jeg har en stor slimklump i halsen som jeg bare kommer til å spy ut. Jeg tok med meg en boks med druer, så jeg bare tok med meg et par druer. Nå skal jeg ned i kantinen. Jeg skal ned i kantinen, kjøpe iskaffe, selv om jeg egentlig ikke burde bruke pengene mine på det. Jeg kommer sikkert... Nei, det var ikke det jeg skulle si. Dette her er sikkert... Jeg glemte det igjen. Jeg har ikke drukket iskaffe denne uken. Så dette er min første iskaffe denne uken. Som er ganske bra. Dette er forbedring. Jeg har laget iskaffe hjemme, men jeg har ikke kjøpt iskaffe. Hovedproblemet mitt ligger at jeg bruker for mye penger på å kjøpe iskaffe. Som vil si at det er greit å lage iskaffe hjemme. Men i dag kjøpte jeg meg iskaffe. Og jeg kommer til å angre om sånn... Nei, jeg kommer aldri til å angre på dette. Kom igjen. Hvem lurer jeg? Det eneste problemet er at jeg må begynne å lage iskaffe hjemme, så jeg slipper å bruke penger på det på skolen. Men den smaker så godt. Vi har fortsatt Miriam, og jeg tenkte, kanskje vi kan plage folk. Så la oss starte med Miriam. Oh no! Kan vi bare sette opp denne hvis vi skal begynne å krangle? Skal vi gjøre sånn at begge to vinner? Hvis vi slår hverandre i hodet samtidig, 1, 2. Ok, eller bør jeg gjøre hva jeg egentlig skal gjøre? Jobbe med skolearbeid. Jeg følger med i timen. Jeg har en idé. Prank. Det er ikke lenge til det er lunsj. Og jeg er skrubbsulten. Så nå har vi mer media. Vi har basically hatt media i hele dag. Og wow. Jeg hoster på deg neste gang jeg skal hoste. Er det greit? Meg? Ja. Gjerne. Men det der var skummelt. Vi må vise dette her. Oi, det er, jeg var skummel. Skole? Nå? Så vi skal på ball i morgen. Vet du hva? Den er min. Okay, velkommen til Who's Most Likely To. Det var meg og Anniken. Kjeler du, Sigrid? Who's Most Likely To å komme i fengsel? Who's Most Likely til å falle ned trappen? I morgen? Hva faller ned trappen? Who's Most Likely To å bruke mest penger på en måned? Who's Most Likely To dytte noen ned trappen på skoletorget? Jeg må tenke litt på den her. Oh my god, jeg har en. Who's Most Likely To å kvele en annen person? Who's most likely til å hoppe i strikk? Hæ? Jeg har en, Jenny. Ok. Hvem er mest sannsynlig til å få en kjæreste på 4 dager? Hvem er mest sannsynlig til å bli kastet ut av skolen? Egentlig ingen av dere. Anna. Nå må vi jobbe. Nå skal jeg skrive ned fakta om solsystemet. Jeg har ikke kommet så veldig langt. Å, denne solen er så trist, oi. Å, jeg griner alltid under denne solen. Vi ser på Shrek. Nå er vi ferdige på skolen. Jeg fant en stige. Nå skal jeg hjem. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre hjemme. Jeg skal hjem i alle fall. Jeg har hostet i hele dag. Dette er ikke greit. Nå er vi ferdige på skolen. Det har jeg allerede sagt. Men det er lyst ute. Jeg føler det er lenge siden det har vært lyst ute når vi har vært ferdige på skolen. Hei alle sammen. Dette er sånn man vlogger. Sånn faktisk. Hvis du skal holde på med YouTube, må du filme med denne vinkelen. Hei alle sammen. Nå er jeg ferdig på skolen. Yo, skal ta bybanen hjem. Med mindre Sigrid kan kjøre meg til byen. Skal jeg ta bussen hjem fra byen. Det er egentlig ikke raskere. Så jeg vet ikke hva vitsen med hele greien er. Jeg går med Theodor. Yo, yo, yo. Jeg får sitte på med Sigrid til byen. Sigrid sa hun skulle se på vesker, så vi bare blir med og ser på vesker. Det var litt kaldt her. Det var egentlig ikke meningen å dra. Det var ikke meningen å dra til byen i dag. Men så bare endte det opp sånn. Jeg holder på å miste energidrikken i bakken. Det bare endte opp sånn. Jeg kjøpte energidrik. God morgen. Så nå er klokken 10:37, og jeg er obviously ikke på skolen som jeg burde ha vært. Men jeg våknet opp og følte meg ikke bra i det hele tatt. Jeg er litt bedre nå egentlig, for jeg sov litt. Men jeg vet ikke om jeg kan høre det, men stemmen min er ikke helt bra. Jeg har i alle fall hentet meg masse drikke, sånn at jeg kan drikke sånn at halsen min blir bedre. Og så får jeg snart pakke sekken min sånn at jeg kan dra hjemmefra, fordi at jeg skal jo... Jeg gidder ikke å waste penger, for jeg brukte penger på å dra på dette ballet. Så jeg får bare dra, selv om jeg ikke føler meg bra. Og så får jeg slappe av i hele helgen, siden jeg ikke drar Red Bullen min i går. Så skal jeg drikke Red Bull.
bøl med nå. Jeg har spist, og nå skal jeg dra. Klokken er kvart på to. Jeg vet ikke om jeg har pakket alt jeg trenger å pakke, men det finner jeg fort ut av når jeg er der. Jeg drar til Theodor nå, og gjør meg klar, og så drar jeg til en som heter Julie, og møter resten av vennene våre der. Og nå er sekken min sånn faktisk stappfull, så jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre dette. I dag er det lørdag i dag. Klokken er kvart på ti på kveld. Jeg er syk. Tingen er det at det er lørdag kveld, og jeg sitter på rommet mitt helt alene. Jeg tenkte det at siden jeg er syk, så trenger jeg å være litt alene og bare slappe av alene. Og det var deilig sånn de første tre timene. Men nå når det har gått litt tid, så angrer jeg på alle valgene mine. Jeg har ikke lyst til å være alene. Jeg hater å være alene. Så jeg tenkte det at jeg skulle vlogge. Jeg har funnet ut av noe jeg kan gjøre. Her også kan jeg gå med akkurat nå. Alt for stor vintage Adidas t-skjorte. Adidas bukse. Og så har jo vi så klart håret mitt, som er vakkert. Jeg tok nettopp på med den t-skjorten. Han hadde falt bak sengen min mens jeg sov for sånn en dag siden. Og da jeg tok han på meg, ble jeg livredd for at det var edderkopper inni t-skjorten. Jeg har ikke funnet noen edderkopper enda, så langt går det fint. Jeg vil spise popcorn eller sjokolade. Eller begge deler. Jeg gjorde noe jeg synes er smart. Jeg spiste sjokolade. Og klokken har blitt halv to på natten. Så da bare legger jeg meg til å sove. Så. Smart. God morgen, eller klokken er to på dagen, ettermiddagen, dagen, jeg vet ikke. Jeg skal gjøre ting sånn at jeg ikke skjeder meg. Du bør bytte sengetøy cirka annen hver uke. Det har jeg i alle fall ikke gjort. Så jeg har på meg de samme klærne som i går, fordi hvorfor ikke? Holdt på å si ingen legger merke til det, men jeg sa jo det nettopp, så noen kommer til å legge merke til det. Jeg innså nettopp det at jeg vet ikke hva denne videoen her er, men jeg bør kanskje snart endre klær, fordi jeg kan ikke gå med det her hele livet mitt. Åh, hei! Jeg skulle bare ha brus. Hjelp. Jeg må også lage mat i dag, eller lage middag i kveld. Men ja, så nå er jeg her alene på rommet mitt. Jeg kan ikke dra noen steder, for jeg har ikke lappen. Så jeg er bare støkk hjemme i huset mitt. Jeg er basically hjemme alene. Ok, jeg har brus på nattbordet mitt fra i går kveld. Jeg har litt lyst til å drikke av den. Greit, jeg tror ikke jeg drikker av den. Jeg har hull i tungen min. Greit, jeg har ikke hull i tungen min. Men jeg har bete hull i tungen min. Jeg vet ikke helt om jeg faktisk beit hull i tungen min. Men jeg har arr på tungen min etter... Jeg vet ikke om mamma og pappa sier at jeg beit hull gjennom tungen min, men jeg vet ikke om det er sant. Men det går i alle fall an å si at jeg har et arr på tungen min. Akkurat her! Ja! Poenget mitt er at jeg har arr på tungen min. Slå den, du! Jeg er veldig sulten. Men jeg føler ikke det er vitsig å lage mat før sånn klokken 8. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare tenker det. Jeg bør kanskje lage mat før det. For nå bare sitter jeg i sengen min, og så ser jeg på YouTube-videoer. Og det er ganske kjedelig. Jeg tror jeg skal lage mat nå. Jeg er skrubbesulten. Og lei å vente. Jeg skal lage taco, men i stedet for å bruke kjøttdeig, så skal jeg bruke biffsnodder. Jeg synes det hørtes godt ut. Så du gjør det. Og jeg har smør på panen. Og så tar jeg denne. Det sto at man burde prøve å knekke kjøttet som er inni. Ikke knekke det, men det sitter sammen. Er det for mye? Dette fungerer jo kjempebra. Alt sammen er bare sånne fryste klumper. Den skal vi lykke til. Jeg trenger hjelp. Jeg skal egentlig bare kutte opp agurk og salat. Må man vaske salaten? Sikkert ikke. Jeg skal se på serie, og så drikke energidrikk som jeg ikke kommer til å klare å åpne. Jeg klarer til å åpne. Det var alt sammen jeg filmet til denne videoen her. Jeg synes... Oi da. Det var ikke så bra, men jeg klarer ikke å lage videoer de siste. Fordi alle videoene mine blir elendige. Så jeg tenkte det at da kan jeg legge ut denne. For det beste jeg får til akkurat nå. Så jeg håper du likte den. Hvis ikke, går det helt fint. Da snakkes vi med neste video. Ha det bra.